Videoen er sponset av majestetene.no. Hei, jeg heter Knut Øynes og har flyttet til Heistad i dette huset for 3 år siden fra Tønsberg. Det er jo egentlig Tønsberg som er byen min, men jeg har endt opp her fordi moren til barna mine flyttet hit. Og, så jeg tok og flyttet hit for å komme nærmere barna mine. Jeg bygde det huset her for 3 år siden. Og det huset her er veldig sånn inspirert av Miami, da, som jeg er veldig glad i Miami. Og det er på en måte lagt opp en sånn Miami-style her, med litt sånn mye palmer og basseng på terrassen og boblebad på taket og den stilen, med et funky-stil. Veldig fornøyd med huset her. Synes det er litt trives her. Nei, altså det var helt sinnssykt, for det var på en måte uventet. Jeg hadde ikke forventet å vinne i år, jeg hadde ikke det. Jeg hadde et mål om å komme på pallen. Det er fryktelig høyt nivå i disse masterklassene nå. Og da de leste opp fjerdeplassen, så jublet jeg stort og høyt og tydelig da jeg sto på scenen, for da visste jeg hadde fått topp 3, og da, det var jeg egentlig veldig fornøyd med. Og når de da leste opp svensken på tredjeplass, og jeg visste jeg hadde fått andre, så jublet jeg enda høyere og tydeligere. Og når det da, de kom da og begynte å lese The Final Decision, number 2, from Germany. Og da jublet jeg ikke engang, da ble jeg helt sjokkert. Det gikk litt grann tid før det gikk opp for meg at jeg hadde vinnet. Og når det på en måte da gikk opp for meg at jeg faktisk hadde vinnet hele konkurransen og blitt verdensmester, så bare rann tårer, og jeg jublet om hverandre, og så begynte jeg å spille Ja, vi elsker, og jeg tror jeg har ikke grinet så mye på så lenge jeg kan huske. Det var helt en fantastisk opplevelse. Jeg, klart, jeg har jobbet hardt for det her i mange år, og så kommer den litt sånn uventet på meg der. Det var stort. Det var utrolig stort. Og jeg savnet jo Marte der nede veldig. Egentlig, altså, nå kan jeg jo ikke si at jeg hadde gjort det enda bedre hvis Marte hadde vært der, for det går jo ikke an å gjøre det bedre enn å bli nummer 1, men Marte hjalp meg. Det var jo sånn, jeg fortalte i fjor, så var jo vi med i de samme konkurransene, og jeg var dårlig til å hjelpe henne, men hun var veldig, veldig flink til å hjelpe meg. Marte er en veldig, veldig fin person å ha med på konkurranse for meg, og jeg savnet henne der nede. Jeg trenger henne til å sitte i salen, rope på meg og få meg til å gjøre de riktige tingene, og passe på farger og sånne ting som skal siste prep før scenen. Jeg hadde ikke henne der, men, og jeg savnet henne når jeg skulle på en måte dele den gleden med noen, da. Men jeg ringte Marte, og ja, det var stort. Ja, det var jo litt spesielt. Det som skjedde også var vel, jeg hadde vel egentlig noen planer om å ha coach i for seg, men så var det sånn at det hadde jo også noe med korona, at konkurransen, skulle akkurat begynne på diet, da var det 12 uker til VM, som egentlig skulle vært i desember, så framskyndet de VM med 5 uker, at de slo sammen master og vanlig senior-VM, så plutselig så hadde jeg bare 7 uker på meg, og jeg kastet meg jo på en diet da. Jeg var jo god form, sånn, jeg holdt jo god off-season-form, så jeg klarte jo å komme i form på de ukene. Men det ble litt at jeg har hatt en del jobb i høst også. Det har skjedd veldig mye i livet mitt generelt i det siste, så jeg hadde på en måte ikke tid til å farte rundt det kort, så jeg gikk her sammen med Marte og har jo erfaring. Så vi kjørte jo det samme gamle opplegget, og med Marte sin positive energi, vi var på treninga sammen og sånn, så gikk det greit. Men det er klart at man blir jo ofte litt sånn blind på seg selv, og jeg holdt på å bli blind på meg selv, jeg også, fordi når det var sånn 2 uker igjen, så synes jo jeg og alle andre at jeg så fryktelig bra ut, og at jeg egentlig kanskje var klar for scenen. Men så gikk det da en dag opp for meg at jeg var ikke så god som jeg trodde. Så jeg gikk ned 2,5 kilo til de siste 2,5 ukene. Og det var jo det som var, det var da jeg var ordentlig i form. Det er veldig fort å bli blind og tro at man er bedre enn man er når man driver og tar disse bildene i det beste lyset på treninga. Jeg begynte i 2016, da var jeg med på OGP, og så i Sandefjord. Sandefjord, så, nei, det var jeg ikke, det var faktisk Kalibre Open og OGP. Så jeg debuterte på Kalibre Open, som var i Trondheim, og da fikk jeg en 4. plass, tror jeg, ja. Husker nesten ikke, det var det unge å bli så mange kokere, så jeg tror det var 4. plass. Og i OGP så fikk jeg en 6.
Det var i 2016, og så var det 2017. Da fikk jeg, da vant jeg i Sandefjord, og så var det OGP, da fikk jeg vel en femte. Og så var det jo, skal vi se, i 2018, da fikk jeg, da vant jeg NM og overallen i NM, og så vant jeg klassen min i Finland, og der vant jeg også det pro-kartet, altså proffkort. Og så fikk jeg tredjeplass i VM i 2018, så det vart veldig mye på samme tid. Så det året var jo helt fantastisk, men da hadde jeg også en litt annen coach enn det jeg hadde tidligere. Så jeg fikk mye hjelp der i forhold til alt handler litt om posering, egentlig. Formen kan jo komme i, men posering, det fryktelig mye trening. Det veldig få som gjør det, som skjønner hvor mye trening det handler om. Det ikke bare å gå på scenen. Det handler om utstråling og kan ja, posere, da, rett og slett. Altså, i body fitness så jo posering og hvordan du ter deg på scenen ekstremt viktig. Og det var vel noen der som fikk løfta deg opp et nivå der i 2018 som tok deg helt til verdenstoppen. Ja. Så da, året etterpå, så jeg fikk jo det pro-kartet, så jeg måtte, for å beholde kortet, så må man stille innen ett år. Så egentlig så hadde jeg jo lyst til å vente til våren som var, som jeg så å si veldig glad for at jeg ikke gjorde noe, for da kom jo koronaen. Men så jeg stilt året etterpå, det ble jo i høsten i fjor, 2019, og da stilte jeg min første konkurranse som pro i Hellas, og da var vi vel 10 i klassen, var ikke vi det? Minst da. Ja, jeg tror det var 10 i klassen. Nei, 11 var vi. 11 i klassen. Og jeg sa at jeg ville i hvert fall komme inn de 10 beste, så jeg var fornøyd. Men jeg fikk en 7. plass, og det jeg så super fornøyd med. Jeg var jo bare helt i ekstase. Jeg var kjempeglad. Og så noen uker etterpå så får vi til Kina. Og der stilte jeg jo en... Ja, det tror jeg var det sykeste jeg noen gang har vært med på. Da var jeg jo med... vi var ikke så mange i den klassen. Jeg tror vi var 6 eller noe sånt. Og da fikk jeg en tredjeplass. Så faktisk det sureste oppi alt her. Jeg fikk faktisk 1 poeng mindre enn andre. Så den kjenner jeg veldig på i dag. Den, jeg vet liksom ikke helt hva det som gjorde det, men jeg skal næle neste gang. Jeg håper jeg får til å gjøre... enda et hakk bedre neste gang. Litt for langt. Nei, jeg tror vi får, Marte får stilt til våren. Vi går for det. Stilt til våren i Sverige, og par konkurranser til. Kanskje Arnold Classic, for eksempel i Sør-Afrika, jo et mål. Ja, ditt mål. Neida, jeg skal prøve så godt jeg kan. Ja, vi skulle egentlig gifte oss i fjor, i juni i fjor, men så kom jo koronaen veldig tett opp med der, så at, vi måtte bare sette av til neste år, så blir i juni neste år. Da, da skal vi gjennomføre det uansett. Da skal vi gifte oss. ferdig snakket. Jeg driver med, først og fremst driver vi over 20 år nå med utleie av leiligheter. Altså jeg har kjøpt opp eiendom, og så leier jeg ut leiligheter. Og driver med det, og det ender jo veldig ofte opp med at jeg søppletømmer da. Jeg rydder opp etter andre dårlige leietagere. Jeg har jo bygd meg opp fra null, så jeg har hatt mye dårlige leiligheter. Vi jo nå på vei å oppgradere litt standarden, og da følger jo ofte bedre leietagere. Men jeg har hatt mye... mye jobb med mye dårlige leietagere så i alle disse årene, men det har, økonomisk så har det jo gått sakte men sikkert bedre og bedre, det har det gjort. Og nå har jo november vært en fantastisk måned for meg med at jeg vant VM, men jeg har også jobbet, det er jo leiligheter jeg driver og leier ut, men jeg har også de siste 5 årene jobbet med å omregulere et jorde bort i Drammen til boligområdet. Og det fikk jeg etter veldig mye frustrasjon i alle disse årene, masse utgifter, så fikk vi det godkjent omregulert i juni i år. Og så har vi forhandlet med flere som var interessert i å kjøpe det, og når jeg reiste til VM så hadde jeg et bud på bordet som ganske nærme å godkjenne, og så ble det budet underskrevet nå bare i... Det er en uke siden, cirka nå, siden jeg fikk underskrift på det, og det ble en veldig bra business, for å si det sånn. Så det har vært mye positivt nå i november, men det har vært mye...
jeg hadde jo veldig mye styr og forhandlinger og sånn, også da rett før VM med det, som ødela konsentrasjonen, men samtidig så det noen ganger sånn at når man har mye å gjøre, så blir man veldig flink til å være strukturert og følge en plan da, fra dag til dag. Så det gikk jo veldig bra.